Redaksjonen her var en periode telefonsentral for muslimske jenter som søkte råd. Og det rystende er alle beretningene om vold. Jentene forteller gjennomgående at de har blitt slått og mishandlet av sine egne fedre og brødre. Men nå er det et gryende opprør på gang. Tonje Steinsland rapporterer om en jente som har vokst opp med vold som en del av hverdagen. Men hun er på vei til å bli et symbol for dette opprøret, som Norges første norsk-pakistanske kvinnelige komiker. For forbipasserende kan det se ut som en hvilken som helst torsdag kveld i Bygdøy allé. Men i et lite lokale nedi en kjeller har et uvanlig publikum stuet seg sammen. Innvandrerjenter, side om side med øldrikkende nordmenn. Ikke mer enn 10 minutter til vi skal begynne kvelden. Bak scenen er det hektisk nervøsitet. For en av kveldens stand-up-komikere er nybegynner. Norske jenter. Jeg har jomfruhinne. Det er ikke lett for nordmenn å forstå hvilket stort tabu som nå brytes fra scenen. Shabana er en av 7 søsken. Familien kom fra Pakistan på midten av 70-tallet. I hjemmet var kjønnsrollene strenge. Som mange andre innvandrerbarn ble Shabana og søsknene disiplinert med vold. Det er det som er så kult med å være innvandrerjente i Norge. Du kan rocke, feste og herje så mye du vil med gutta. Og så er det bare å få syd på en jomfruhinne, og befatteren skaffer meg en ektemann. Og så har jeg sjekket opp en fyr, da. Så går vi hjem til han og hopper i køya og skal kose oss. Da syns jeg det er litt turn off. Når han spør meg, du, har du mange fettere og brødre og onkler og sånt, du? Denne kvelden sitter Shabanas storebror Shakil i salen. Han er tydelig stolt av søsteren. Men veien hit har vært lang. Brødrene ble innpodet at de eide søstrenes ære. Jeg er faktisk ganske sulten, altså. Shakil skulle kontrollere og overvåke Shabana, slik at hun ikke fikk kontakt med gutter, og dermed ble stemplet som en hore i det pakistanske miljøet. Melk er godt til frokost. Altså, jeg opplevde deg som truende. Jeg følte at du truet, og så oppførte deg truende overfor meg. Ikke det at jeg var redd for livet mitt, men at du var truende, truet meg i å kunne være meg selv fullt ut. Jeg var litt yngre, så var jeg faktisk en sint bror. Jeg var det. Ja, for at jeg var jo 8 år når jeg kom til landet, og jeg hadde jo fått med meg en del av verdiene der nede. Ja. Så når søstrene mine kom i den alderen, 12, 15, 16 år, så da ble det vanskelig for meg å være en bror. Og få litt press hjemmefra, og at det er det vi krever av deg. Mens jeg hadde egentlig lyst til å spille fotball og få være i fred. Uansett hva som har blitt forventet. Jeg blir ikke noe hetere heller når jeg forteller at jeg har 4 brødre. Å ja, men når jeg tenner på deg nå, blir du tent på av dem da? Hva er det man skal svare på sånt da? Jeg driter i det, kom igjen, jeg har brannslukningsapparat på kjøkkenet. Vi spurte våre brødre
og så satte jeg bildet foran dem. Hva hvis rollene hadde vært byttet om? Hva hvis vi hadde gjort slikt mot dere? Hvordan hadde det vært? Mm. Og da greide dere å stille dere selv det spørsmålet og sette seg inn i det. Ja, ikke i begynnelsen, for at da var jeg rett og slett sint. Jeg ville ikke, nei, dette snakker vi ikke om. Det er bare sånn det skal være. Man sier ikke til sin bror at hva hvis jeg hadde kontrollert deg og sagt nei til deg? Ja. Men jeg merket at liksom, når jeg var sint og kjeftet på dem og sånn, så merket jeg at det gikk noen år. Vi pratet ikke sammen. Det er skipt. Å ha dulbart som jentunge. Så jeg kom til mora mi og sa... Hei, mutteren. Hva er det for noe? Hvorfor har jeg mustasjer? Det er litt unormalt. Men du har jo ikke bart. Du har bare litt lange nesehår. Hva skjer nå, Jonny? 1, 2 og 3, er det slik? 1, 2 og 3. Jeg er 3. Hvorfor svarte han ikke nå? Altså det som jeg har merket i stand-up-miljøet er at der sier de det rett ut. Det er ingen som gidder å være høflige der. Bare at jeg ikke greier å si KJ-lyden, ikke sant? Så kan det bare tulle med at ja, du er jo pakkesjente. Ikke sant? De sier det liksom rett ut. Og det at man våger å være både sårbare og frekke og alt på en gang sammen, gjør at man da kan ta mye mer tak i hverandre. Og det er frigjørende. Men ikke lenge etterpå hadde jeg faktisk min første date. Det var kult. Endelig så var det noen som så mennesket bak barten. Jeg tok jo barten i 4. klasse da. Herregud. Jeg gikk jo med den gjennom tenårene. Mora mi, hun ble kling gæren. Ikke sant? Noen farger håret grønt, så andre tar piercing i tunga. Jeg tok barten. Det jeg reagerer på her i Norge, at man ikke har lov til å være seg selv med alle de sidene man har. Og når jeg nå da gjør dette så synlig som jeg gjør på en scene som en jente, så vil det nok provosere konservative menn med lange skjegger og sånt. De vil nok få bakoversveis over dette. Jeg tror disse mennene nå er nødt til å forholde seg til det, for hvis ikke så driter de seg ut. De kan ikke skru tiden tilbake. Tusen takk for meg. Jeg heter Shabana. Jeg kastet sløret for 15 minutter siden. Når Shabana går av scenen denne kvelden, har hun skrevet historie. Hei! Takk! Vel vitende om at mange innvandrerjenter ville bli truet på livet av sine egne om de gjorde det samme. Hender det at du er redd? Jeg er sikkert redd, men jeg er ikke nok redd. Det er jeg ikke. Jens Bjørneboe har sagt at humoren er fornuftens siste skanse mot galskapen. Med dette så ønsker vi her i redaksjonen å takke for den gode mottagelsen vi har fått. TV 2 har besluttet at vi skal få fortsette arbeidet, så vi er tilbake med nye fortellinger om rikets tilstand neste høst. I mellomtiden skal vi grave, så send oss tips. Takk for at du så på. Ha en god kveld.